Albert Einstein ble født i byen Ulm, i Tyskland, den 14. mars 1879. Moren hans, Pauline, var en snill kvinne som elsket musikk. Faren hans, Hermann, var kjøpmann. Han solgte fjær. Albert hadde en lillesøster, som het Maja. Hun var hans eneste søsken. Da han var liten, var han veldig stille. Det virket som han tenkte mye. Han begynte å snakke senere enn andre barn. Foreldrene hans var bekymret, men de forstod at Albert bare tenkte dypere enn de fleste. De bodde i et koselig hjem i Ulm, men de var ikke rike. De hadde ikke mange ting, men de hadde det de trengte. Moren spilte ofte piano, og Albert likte musikken. Dette gjorde at Albert også ble glad i musikk, og han elsket musikk hele livet. Da Albert var 5 år gammel, viste faren ham et kompass. Albert forstod ikke hvordan kompasset fungerte. Han undret seg over hva som fikk nålen til å bevege seg. Dette var starten på hans interesse for vitenskap. Albert gikk på en katolsk skole i München. Foreldrene hans trodde det var den beste skolen. Men Albert likte ikke skolen så godt. Lærerne ville at barna skulle pugge, men Albert likte å forstå ting, ikke bare huske dem. Albert sin familie var jødisk, men de var ikke veldig religiøse. De gikk sjelden til synagogen, og de fulgte ikke mange jødiske tradisjoner. Som barn lærte Albert mange viktige ting. Han lærte om kjærlighet fra familien sin, om musikk fra moren, om forretninger fra faren, og om rettferdighet fra seg selv. Men det viktigste han lærte var gleden av å forstå verden. Denne gleden ville lede ham gjennom hele livet, og hjelpe ham til å gjøre store oppdagelser i vitenskapen. I neste kapittel skal vi høre om en hendelse som forandret Albert sitt liv. Dette var starten på hans reise mot å bli en av verdens mest kjente vitenskapsmenn. Da Albert var 5 år gammel, ga faren hans Hermann ham en liten gave. Det var ikke en leke eller en bok. Det var et kompass. Et kompass er et enkelt verktøy som viser hvilken vei som er nord. Men for unge Albert var det mye mer enn det. Det var et mysterium, en gåte han ikke kunne løse. Albert så på kompasset og så den lille nålen inni. Nålen rørte ikke noe. Det var ingen tråd som trakk den, ingen hånd som dyttet den. Men likevel beveget den seg. Den pekte alltid i samme retning, mot nord. Albert var forbløffet. Han kunne ikke forstå hvordan det fungerte. Hvordan kunne noe usynlig få nålen til å bevege seg? Han spurte faren sin og lærerne sine, men svarene deres tilfredsstilte ham ikke. De fortalte ham at kompasset fungerte på grunn av noe som het magnetisme. Men de kunne ikke forklare hva magnetisme var. Dette gjorde Albert enda mer nysgjerrig. Han ville finne ut svaret selv. Albert begynte å tenke på kompasset hele tiden. Han tenkte på det på skolen, hjemme, til og med i drømmene sine. Dette var begynnelsen på Alberts kjærlighet til fysikk. Fysikk er vitenskapen som forklarer hvordan verden fungerer. Den forteller oss hvorfor himmelen er blå, hvorfor jorden går rundt solen, og hvorfor et kompass peker mot nord. Albert ville forstå alle disse tingene. Han ville løse universets mysterier. Kompassmysteriet lærte Albert en viktig lekse.
Det viste ham at verden full av underverker. Vitenskapen kan hjelpe oss å forstå disse underverkene. Det viste ham også at det greit å stille spørsmål og være nysgjerrig. Det slik vi lærer og vokser. Albert Einstein var et veldig nysgjerrig barn. Han likte å stille spørsmål og utforske verden rundt seg. Han ville forstå alt. Men da han begynte på skolen, møtte han noen utfordringer. På den tiden var skolene veldig annerledes enn i dag. Lærerne oppfordret ikke elevene til å stille spørsmål eller tenke kreativt. De ville at elevene skulle lære ved å pugge fakta og regler. De trodde at dette var den beste måten å lære på. Men Albert var ikke enig. Albert likte ikke å pugge ting. Han syntes det var kjedelig og nytteløst. Han ville forstå ting, ikke bare huske dem. Han ville vite hvorfor ting skjedde, ikke bare hva som skjedde. Albert sine lærere forsto ham ikke. De trodde han var lat og respektløs. De likte ikke spørsmålene hans eller argumentene hans. De trodde han var en bråkmaker. Men Albert prøvde ikke å lage problemer. Han prøvde bare å lære på sin egen måte. Albert sine foreldre var bekymret for ham. De ville at han skulle gjøre det bra på skolen og få en god fremtid. De prøvde å hjelpe ham, men de visste ikke hvordan. De forsto ikke hvorfor Albert var så annerledes enn de andre barna. Til tross for disse utfordringene, ga Albert ikke opp. Han fortsatte å stille spørsmål og søke svar. Skoleutfordringene gjorde Albert sterkere. De lærte ham å være selvstendig og stole på sitt eget sinn. De viste ham at det greit å være annerledes, og at det viktig å stå opp for det du tror på. Disse leksjonene hjalp Albert til å bli den store vitenskapsmannen han var. Etter at Albert Einstein var ferdig på skolen, bestemte han seg for å fortsette utdanningen. Han ville lære mer om verden og hvordan den fungerer. Han valgte å studere fysikk og matematikk fordi disse fagene fascinerte ham mest. For dette flyttet han til en by i Sveits som heter Zürich. Han begynte på en skole som het Det Polytekniske Institutt. Det var en veldig god skole for vitenskap og teknologi. Lærerne var veldig flinke, og studentene var noen av de smarteste i Europa. Albert gledet seg til å være der. Han gledet seg til å lære nye ting og møte nye mennesker. Livet i Zürich var veldig annerledes enn livet i Tyskland. Byen var større og travlere. Folk snakket et annet språk, som kalles sveitsertysk. I begynnelsen hadde Albert problemer med å forstå språket. Men han studerte hardt og ble snart vant til det. Han fikk også venner som hjalp ham med å tilpasse seg det nye livet. Å studere ved Det Polytekniske Institutt var ikke lett. Klassene var vanskelige, og eksamene var tøffe. Men han likte utfordringen. Han elsket å lære om fysikk og matematikk. Han elsket å løse problemer og oppdage nye ting. Han tilbrakte mange timer i biblioteket, leste bøker og skrev notater. En av hans favorittfag var teoretisk fysikk. Dette den delen av fysikken som handler om ideer og teorier, snarere enn eksperimenter. Det innebærer mye tenking og fantasi. Albert var flink til dette. I løpet av universitetsårene vokste Albert mye som person og som student.
Han lærte å leve alene og ta vare på seg selv. Han lærte å studere hardt og jobbe selvstendig. Han lærte også å tenke dypt og stille spørsmål ved alt. Han lærte mye og fikk mange venner. Han ble uteksaminert med en grad i fysikk i 1900, klar til å starte sin karriere som vitenskapsmann. Etter at Albert Einstein var ferdig ved Det Polytekniske Institutt, sto han overfor et problem. Han ønsket å bli lærer eller forsker, men han klarte ikke å finne en jobb. Dette var en vanskelig tid for ham. Han trengte penger til å leve, men han ville også fortsette studiene i fysikk. Da fant han en løsning. I 1902 fikk Albert en jobb ved det sveitsiske patentkontoret i Bern. Et patentkontor er et sted der folk søker om å beskytte sine oppfinnelser. De vil sikre seg at ingen andre kan kopiere ideene deres. Jobben til patentkontoret er å sjekke disse søknadene og avgjøre om de er nye og nyttige. Alberts jobb var å gjennomgå søknader relatert til fysikk og ingeniørfag. Han måtte lese beskrivelsene, se på tegningene og forstå hvordan oppfinnelsene fungerte. Han måtte sjekke om de virkelig var nye, og om de kunne være nyttige. Dette var et stort ansvar, men Albert klarte oppgaven. I begynnelsen var ikke Albert veldig fornøyd med denne jobben. Det var ikke det han hadde drømt om. Han ville være en vitenskapsmann, ikke en patenteksaminator. Men snart begynte han å se de positive sidene. Jobben ved patentkontoret ga Albert mye trening i å tenke og forstå. Han måtte analysere komplekse ideer og løse vanskelige problemer. Han måtte være nøye og presis, men også kreativ og fantasifull. Disse ferdighetene hjalp Albert mye i arbeidet hans med fysikk. På patentkontoret fikk han også se vitenskap og teknologi på en ny måte. Han så mange nye oppfinnelser og ideer, og hvordan vitenskap kunne brukes til å lage nyttige ting. Dette ga ham nye ideer til sin egen forskning. Til tross for de lange timene på kontoret, fant Albert tid til å fortsette studiene i fysikk. Om kveldene og i helgene leste han bøker, skrev artikler og diskuterte ideer med vennene sine. Dette var hans virkelige lidenskap, hans virkelige arbeid. Til tross for de lange timene på patentkontoret, gjorde Albert noen av sine viktigste oppdagelser i løpet av denne tiden. Han utviklet teorien om relativitet og forklarte den fotoelektriske effekten. Disse ideene forandret fysikkens verden og gjorde Albert berømt. I neste del skal vi lære om disse oppdagelsene og hvordan de ble mottatt av det vitenskapelige miljøet. Vi skal se hvordan Albert gikk fra å være en patenteksaminator til å bli en av de største vitenskapsmennene gjennom tidene. Albert Einstein jobbet på patentkontoret, men brukte fritiden til å forske på fysikk. I 1905 skrev han 4 viktige artikler som skulle endre vitenskapen for alltid. En av dem forklarte den fotoelektriske effekten, hvor lys får elektroner til å bevege seg. Albert foreslo at lys er laget av små energipakker, en idé som senere ga ham Nobelprisen. En annen artikkel introduserte den spesielle relativitetsteorien, som endret måten vi ser på tid og rom. Selv om mange var skeptiske til disse nye ideene, ga de Albert mye oppmerksomhet. Noen forskere så ham som et geni, mens andre utfordret ham. Albert var ikke redd for kritikken.
Han visste at teoriene hans var solide og ville stå seg over tid. Denne perioden var starten på hans reise mot å bli en av verdens mest kjente vitenskapsmenn, og hans arbeid inspirerte både beundring og debatt. Året 1905 var veldig viktig for Albert Einstein. Det var året da han skrev 4 artikler som forandret fysikken for alltid. Dette året kalles ofte mirakelåret på grunn av disse artiklene. Den første artikkelen handlet om molekyler og hvordan de beveger seg. Albert forklarte noe som kalles Brownsk bevegelse, som er den tilfeldige bevegelsen av små partikler i en væske. Denne artikkelen var viktig fordi den beviste at molekyler finnes. Den andre artikkelen handlet om lys. Albert sa at lys er laget av små energipakker som kalles fotoner. Dette var en ny måte å tenke på lys, og det var viktig for utviklingen av kvantefysikken. Den tredje artikkelen handlet om den spesielle relativitetsteorien. Albert forklarte at rom og tid er knyttet sammen. Denne teorien forandret hvordan vi ser på rom og tid. Den fjerde artikkelen var en utvidelse av den spesielle relativitetsteorien. Disse artiklene gjorde Albert berømt. De viste at han ikke bare var en patenteksaminator, men en briljant fysiker. De åpnet nye dører for ham, slik at han kunne forlate patentkontoret og bli professor. De skapte også mye debatt og diskusjon, og endret retningen på fysikken for mange år framover. En av de mest betydningsfulle artiklene Albert Einstein publiserte i sitt mirakelår, 1905, var om den spesielle relativitetsteorien. Denne teorien var en revolusjonerende ny måte å forstå fysikkens grunnprinsipper på. Før Alberts teori trodde forskerne at tid og rom var faste og absolutte. Det vil si at de trodde at tiden gikk i samme tempo for alle, og at rommet var det samme overalt. Men Albert tenkte annerledes. I sin spesielle relativitetsteori foreslo Albert at tid og rom ikke er absolutte, men relative. Dette betyr at de kan forandre seg avhengig av hvordan man beveger seg. Hvis du beveger deg veldig raskt, nær lysets hastighet, kan tiden gå langsommere for deg. Og rommet kan bli kortere. Denne ideen var veldig rar, men den ga mening matematisk. En annen viktig del av den spesielle relativitetsteorien er ideen om at lysets hastighet alltid er den samme. Uansett hvor fort du beveger deg, vil lyset alltid bevege seg i samme hastighet. Dette var en radikal idé, men den forklarte mange eksperimenter og observasjoner. Den spesielle relativitetsteorien var et stort sjokk for det vitenskapelige miljøet. Den utfordret de tradisjonelle synene på fysikk. Den var vanskelig å forstå og enda vanskeligere å akseptere. Men den var også fascinerende og inspirerende. Den åpnet opp en helt ny verden av muligheter. Den spesielle relativitetsteorien hadde stor innvirkning. Den forandret måten forskere tenkte om tid og rom på. Den førte til mange nye oppdagelser og teknologier. I neste del skal vi lære om den generelle relativitetsteorien, som er en utvidelse av den spesielle relativitetsteorien. Vi skal se hvordan Albert tok ideene sine til neste nivå, og hvordan han forutså noen av de mest fantastiske fenomenene i universet. En annen bemerkelsesverdig artikkel som Albert Einstein skrev i sitt mirakelår, 1905,
handlet om den fotoelektriske effekten. Denne effekten er et fenomen der lys kan få elektroner til å bevege seg. Det skjer når lys skinner på en metalloverflate og får metallet til å sende ut elektroner. I mange år hadde forskere forsøkt å forklare denne effekten, men de hadde ikke lykkes. De brukte den klassiske teorien om lys, som sier at lys er en bølge. Ifølge denne teorien skulle lys som er veldig sterkt kunne få elektronene til å bevege seg, uansett hvilken farge lyset har. Men eksperimentene viste noe annet. De viste at fargen på lyset er viktig. Hvis lyset ikke har riktig farge, kan det ikke få elektronene til å bevege seg, uansett hvor sterkt det er. Albert fant en måte å løse dette puslespillet på. Han foreslo en ny idé om at lys ikke bare er en bølge, men også en partikkel. Han foreslo at lys er laget av små pakker med energi, som han kalte kvanta, eller fotoner. Hvert foton har en viss mengde energi, som avhenger av fargen på lyset. For å få elektronene til å bevege seg, må fotonene ha nok energi. Hvis de ikke har nok energi, kan de ikke få elektronene til å bevege seg, uansett hvor mange fotoner det er. Denne ideen var veldig dristig og veldig revolusjonerende. Den utfordret den klassiske teorien om lys, som hadde vært akseptert i mange år. Men den forklarte den fotoelektriske effekten perfekt. Den samsvarte nøyaktig med eksperimentene. Alberts forklaring av den fotoelektriske effekten var et stort bidrag til utviklingen av kvantemekanikken. For sitt arbeid med den fotoelektriske effekten mottok Albert Nobelprisen i fysikk i 1921. Dette er en av de høyeste æresbevisningene en vitenskapsmann kan få. Det var en anerkjennelse av Alberts briljante ideer og hans innvirkning på fysikken. Den fotoelektriske effekten ble et viktig skritt i forståelsen av kvantemekanikken. Albert Einstein er kjent ikke bare for sine banebrytende teorier, men også for den unike måten han utviklet dem på. Et av hans mest kraftfulle verktøy var tankeelementet. Et tankeelement er en måte å teste en idé i tankene sine på, uten å gjøre et faktisk eksperiment i et laboratorium. Albert brukte tankeelementer mye i sitt arbeid. Han forestilte seg forskjellige situasjoner og prøvde å forutsi hva som ville skje basert på teoriene hans. Han stilte spørsmål ved antakelser, utfordret ideer, og så på ting fra nye perspektiver. Dette var en nøkkel til hans kreative prosess. Et av de mest kjente tankeelementene er det fallende heisen-eksperimentet, som spilte en avgjørende rolle i utviklingen av den generelle relativitetsteorien. Albert forestilte seg en person inne i en heis som faller fritt i et gravitasjonsfelt. Personen ville føle seg som om de svevde i rommet, uten tyngdekraft. Dette ledet Albert til en radikal konklusjon. Tyngdekraften er ikke en kraft, men en krumning i romtiden forårsaket av masse og energi. Denne ideen ble grunnlaget for den generelle relativitetsteorien. Den generelle relativitetsteorien er en utvidelse av den spesielle relativitetsteorien, som Albert hadde utviklet tidligere. Den spesielle teorien omhandler situasjoner der det ikke er gravitasjon. Den generelle teorien inkluderer gravitasjon, noe som gjør den anvendelig i et bredere spekter av situasjoner. Den generelle relativitetsteorien var en stor prestasjon innen fysikken.
Den ga en ny forståelse av tyngdekraft, som en av de fundamentale naturkreftene. Den forutsa mange rare og fascinerende fenomener, som sorte hull og gravitasjonsbølger. Den utvidet også vår forståelse av universet, og ledet til ideen om Big Bang. Alberts tankeelementer var en seriøs metode for vitenskapelig undersøkelse. De tillot ham å utforske nye ideer, teste hypoteser og komme med forutsigelser. De viste kraften av menneskelig fantasi og kreativitet i jakten på kunnskap. I neste del skal vi lære mer om den generelle relativitetsteorien og hvordan den forandret vitenskapen. Vi skal se hvordan Albert Einsteins ideer ble testet og bekreftet, og hvordan de fortsatt inspirerer forskere i dag. Et spennende øyeblikk i Alberts liv skjedde i 1919, da ideene hans ble testet. Han hadde sagt at lys kan bøye seg på grunn av tyngdekraften fra store ting, som solen. Dette kalles gravitasjonslinse. Under en solformørkelse, når månen dekker solen, kan vi se stjerner som nær solen. Albert forutsa at lyset fra disse stjernene ville bøye seg litt når det passerer solen. En britisk forsker, Arthur Eddington, reiste til Afrika for å ta bilder av dette. Etterpå sammenlignet han bildene med stjernenes vanlige posisjoner og fant at de var litt forskjøvet, akkurat som Albert hadde sagt. Dette var et stort øyeblikk for Albert og vitenskapen. Det beviste at den generelle relativitetsteorien var riktig, og gjorde Albert berømt over hele verden. I neste del skal vi lære hvordan Albert håndterte sin berømmelse og hvordan han fortsatte å bidra til vitenskapen og samfunnet. Den generelle relativitetsteorien var en av Albert Einsteins viktigste ideer. Den endret måten vi forstår universet på, og har hatt stor betydning for vitenskapen, spesielt innen fysikk og astronomi. Før Albert sin teori, brukte forskere Newtons lover for å forklare hvordan ting beveger seg og hvorfor det tyngdekraft. Disse lovene var gode i mange tilfeller, men de fungerte ikke godt for veldig tunge ting, som stjerner, eller ting som beveger seg veldig fort. Albert sin teori forklarte dette bedre. En av de store oppdagelsene i den generelle relativitetsteorien var ideen om sorte hull. Et sort hull et sted i verdensrommet hvor tyngdekraften så sterk at ikke engang lys kan komme seg ut. Disse ble først forutsagt av Albert, og senere har forskere faktisk sett mange sorte hull. Et annet resultat av teorien gravitasjonsbølger, som små krusninger i rom og tid, laget av veldig tunge ting som beveger seg raskt. Albert forutsa disse bølgene, og de ble først oppdaget i 2015, 100 år etter at han snakket om dem. Teorien hans har også hjulpet oss med å forstå hvordan universet startet, gjennom noe som heter Big Bang. Dette betyr at universet begynte for omtrent 13,8 milliarder år siden som en varm, tett tilstand. Mange observasjoner viser at denne teorien riktig. Den generelle relativitetsteorien har også påvirket kulturen vår. Den har forandret hvordan vi ser på tid, rom og energi. Den har inspirert kunstnere, forfattere og filosofer, og har blitt et symbol på menneskets nysgjerrighet og kreativitet. I neste kapittel skal vi se hva Albert gjorde etter at denne teorien ble bekreftet, og hvordan han brukte berømmelsen til å jobbe for fred og rettferdighet. I de siste årene av sitt liv begynte Albert Einstein å lete etter en teori som kunne forklare alle naturkreftene.
Dette ble hans store prosjekt. Albert prøvde å forene tyngdekraften og elektromagnetismen. Han trodde dette kunne gi en bedre forståelse av universet. Selv om han jobbet hardt, klarte han ikke å finne en løsning. Hans ideer passet ikke med det forskerne visste på den tiden. Mange forskere begynte å jobbe med kvantemekanikk i stedet, som kunne forklare hvordan partikler og atomer oppfører seg. Selv om Albert ikke lyktes, førte arbeidet hans til mye ny forskning og ga inspirasjon til mange andre forskere. Albert Einstein viste oss hvor viktig det er å ha store ideer, og at man aldri skal gi opp. Vitenskap er en reise, ikke bare et mål. I sine siste år kjempet Albert også for fred, menneskerettigheter og rettferdighet. Han brukte sin berømmelse til å snakke om viktige saker. Albert var mot krig og trodde på samarbeid mellom nasjoner. Han jobbet for å fjerne atomvåpen og for rettigheter til alle mennesker. Han var også mot rasisme og støttet borgerrettighetsbevegelsen i USA. Albert døde i 1955, men hans ideer lever videre. Han inspirerer forskere og mennesker over hele verden med sin nysgjerrighet og sitt mot. Albert Einsteins liv lærer oss å være nysgjerrige, stille spørsmål og alltid lete etter sannheten. Han viser oss at vitenskap kan forandre verden. Hvis du likte denne videoen og vil se flere, ikke glem å trykke på like-knappen og legge igjen en kommentar. Husk også å abonnere på kanalen for å få med deg nye videoer når de kommer.